Ja, det det vanlige spørsmålet jeg bruker å stille. Ja, hvordan synes du at det gikk i dag? Nei, det gikk etter tida veldig bra. Det, jeg tror vi satt en god del, eller mesteparten av sjansene var det for en gang selv. Så det, når du vinner hva 15 er til slutt, så ja. Det går det grunnen greit, eller ikke? Ja, det er det. Så fornøyd med det, absolutt. Det var artig. Mm. Får du noen sånn opprykkstanker når du får et sånn bra resultat? Nei, langt ifra. Det gjør ikke det. Dette var en av mange kamper, så det er langt igjen, og mange gode lag på veien, så nei, det har vi ikke fått enda. Vi bare prøver å vinne hver eneste kamp, og så skal vi skjerpe oss. Holder det gående fremover nå, så håper jeg dette var litt av vitaminesprøyting etter to dårlige kamper, to forferdelig dårlige kamper. Så godt å vinne hjemme for en gang, så det er lenge siden sist. Mm. Neste kamp nå, hva er det? Jeg skal til Gossen på fredag, så det, okay. blir en tøff kamp. Det gruer meg litt til, så det blir ikke lett det. Jeg skal prøve å fortsette den gode flyten fra i dag og prøve å ta med oss noen ut til Gossen, så får vi se hva som skjer. Det er et bra hjemmelag vanligvis, så det blir ikke lett. Kjempegreier. Takk skal du ha.